Hei! Jeg heter Audun, jeg er ungdomskandidat for Arbeiderpartiet i Sør-Trøndelag. Hvert eneste år blir flere studenter i Norge. I fjor ble 1000 flere studenter i Sør-Trøndelag, og nå har vi passert 30.000. Dette er bra for kunnskapsmiljøene våre, NTNU, HIST og SINTEF, men studentene trenger også en plass å bo. Regjeringen har lovet 1000 studentboliger i året og holdt det. Dette er bra, men vi trenger enda flere. Bak oss bygges nye Lerkendal studentby. 600 sårt tiltrengte studentboliger i Trondheim. I helga er det årsmøte i Sør-Trøndelag Arbeiderparti. Der fremmer jeg på vegne av Sør-Trøndelag AUF et forslag om å bygge 4000 nye studentboliger. Om å øke kostnadsrammen på studentboligene, og at staten skal være med å bidra med halvparten av pengene. Det betyr en firedobling av antallet studentboliger som bygges i dag. Og det betyr en dobling fra forslaget som ligger inn i programmet til Arbeiderpartiet. Studentene er utrolig viktig for Trondheim, Sør-Trøndelag og for Norge. Nå er det på tide at vi som politikere er med å legge til rette for at alle sammen får en trygg plass å bo.